helt fantastisk å se Johan Castberg. Det jo den største FPSO-en til Equinor. Og jeg har fulgt den fra Singapore, og det jo et fantastisk byggverk vi har fått her. En flott båt. Det som skjer nå at vi I løpet av et par dager skal fjerne sjøsikringen, så vil Boka Vanguard senke seg ned hele 14 meter. Da vil Johan Castberg flyte av. Så vil 6 taubåter taue Johan Castberg til Aker Solutions.